det helt elendig. Det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre og ha det helt elendig. Det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Når jeg gikk til skolen, så husker jeg at altså, hjem fra klassen kom og ertet meg. Det var den samme eleven som plaget meg hele tiden. Det var da jeg fikk inn til å rime, når jeg satt i skoletime. Jeg er usikker på hva jeg skulle prøve. Han kom til meg, så her har ingenting å gjøre. Han dyttet, slo og sparket meg et sted. Helt til en voksen kom og snakket han ned. Da mistet jeg all selvtillit. Da hadde jeg lyst til å gråte litt. Jeg løp, visste ikke hvor jeg skulle. Hver dag så kalte han meg nulle. Han sto der, alltid og lo. Han var jo ikke god. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Hva skjer hvis jeg sier det til en voksen? Kommer han til å dytte meg ned i boksen? Jeg mister alle mine venner, da har jeg ingen å være med lenger. Tør ikke å dra tilbake på skolen, sitter bare hjemme og stirrer på rapporten. Skolen starter klokka 9, kommer jo for sent klokka 10. Er redd for å gå hjem fra skolen, er redd for å bli dyttet ned i skogen. Vet ikke hva jeg skal gjøre nå for tiden, hvordan skal jeg klare å fortsette med rimen? Nå må vi stå opp mot mobberen, det er nok på tide at noen stopper. Nå er det ikke tid til å sørge, vi må komme på samme bølge. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Å ha det helt elendig, det er så vanskelig, fordi man klarer ikke å snakke, for man klarer bare å klandre. Takk for meg.